Her lever vi. Her vi til. Og her flyter vi dere. Ikke alltid som du vil, men alltid av vi. Ikke stender i stedet heimeren snære rundt. Vi renner rundt, renner undan, renner sammen. Flikva høyt og sveimer lagt. Kasta, lofta, spela, flutja, skrutja og hjelpa. At undrast, at mussast, at køyra bil, at halda jól, at elskast og hæta. Vi veksa opp, finna steve, missa tætje, tegane eukir. Råpa, råta, vinna og tæpa. Tæ a vera eit menneska. Tæ a flyta seg. Og vi i her enn. Beint nu og hesar stund, livande og full av orsko. Fra nu av FO.